I denne filmen skal jeg fortelle deg noe av hemmeligheten med å få WordPress til å fungere som en klasseavis. Det vi skal se på, det at vi legger inn innlegg, og så sorterer vi de innleggene i kategorier, akkurat sånn som du har på vanlige nettaviser, sånn som innenriks, utenriks, sport, kultur og så videre. Ok, la oss se hvordan vi gjør dette i WordPress. Aller først så oppfordrer jeg deg til å gå opp og trykke på mine nettsteder, slik at du der du skal starte og har denne menylinja borte til venstre. Så trykker jeg på knappen nettsteder, og så skal jeg klikke på innlegg, for dette blir på en måte et avisinnlegg det jeg nå skal lage. Jeg trykker på innlegg, og så går jeg bort og så trykker jeg på legg til nytt innlegg her borte til høyre. Da kommer jeg opp til en blank side. Og denne blanke siden, den må jeg nå fylle med innhold. Da jeg har skrevet inn en passende tekst, borte til høyre så har jeg diverse verktøy for å skape teksten min. Hvis jeg nå går og trykker på innlegget, så har jeg mulighet til å gjøre en del valg borte til høyre. Jeg skal blant annet gå bort her, det står kategorier, og så skal jeg trykke på legg til kategori. Jeg skriver for eksempel inn kategori klassen og trykker enter. Så går jeg og trykker på like godt med en gang. Jeg legger til ny kategori, og da skal jeg ha en kategori. Legg til ny kategori, så skriver jeg inn her, innenriks. Og så trykker jeg enter en gang til, og jeg skal ha 4 kategorier i min oppgave her, så jeg velger å legge til alle kategoriene nå med en gang. Og 5 kategorier har jeg faktisk lagd her nå, og dette innlegget, det vil jeg skal være med i klassen, og så vil jeg at det skal være med i innenriks, så jeg tar vekk haka på de andre kategoriene. Det som vil skje er at denne siden blir jo publisert på forsiden, sånn som det kommer nyhetssaker øverst, men så vil den også legge seg øverst blant nyhetssakene på innenriks, og øverst blant nyhetssakene for klassen. Når det kommer et nytt innlegg for klassen, så rykker dette innlegget ned til andre plass i rekkefølgen, akkurat som vanlige nettsider og nettaviser fungerer. Når jeg har valgt ut riktige kategorier, så trykker jeg på publiser, og det må jeg trykke på 2 ganger for at den publiseres ut til hele verden. Da skal vi se på hvordan vi legger inn 2 innlegg til med litt forskjellig innhold. Jeg går bort til venstre, trykker på denne W-en, og så trykker jeg på vis innlegg, og da jeg tilbake på mine nettsteder. Da kan jeg igjen gå på innlegg, og gå bort og trykke på legg til nytt innlegg. Denne gangen så skal vi ha et sportsinnlegg, så jeg skriver inn sportsinnlegget og hva det handler om. Det har skrevet inn et tulleinnlegg i mitt tilfelle. Da går jeg og trykker på pluss hvis det her nede i selve innlegget. Hvis jeg ikke finner plussen nede i selve innlegget, så må jeg opp til venstre og trykke på add block. Fordi at det som skjer at man legger til forskjellige blokker av innhold. Og som du ser her borte til venstre, så ser du alle typer blokker du kan legge til i forhold til de mulighetene som finnes inne i WordPress. Som du ser så det ganske mye du kan velge mellom av innholdskomponenter som du kan legge inn i dette innlegget. Under media så velger jeg nå å trykke på bilde. Jeg må ta og velge et bilde. Jeg velger å trykke på last opp. Da må jeg bla meg fram på min egen datamaskin. Trykk på bilde og velg åpne. Det er da selvfølgelig viktig at du har opphavsretten på dette bildet for å kunne publisere det ut på internett. Jeg valgte noe som ikke var så veldig sportslig, men kollegaene mine. Og så når jeg ferdig med innlegget, så kan jeg gå og trykke på publiser 2 ganger for å få denne publisert ut. Hvis jeg nå ønsker å publisere denne her under en spesiell kategori, så trykker jeg på vis innlegg. Og så går jeg til rediger nede til høyre, og da kommer jeg tilbake inn under innlegget mitt. Og da kan vi gjøre som i det forrige innlegget. Så hvis jeg tar den vekk fra uncategorized, og så går jeg inn og så legger jeg den inn under sport. Og da må jeg gå opp på toppen igjen og trykke på oppdater hvis jeg ønsker å publisere ut dette innlegget.
Det siste jeg skal vise deg hvordan jeg legger ut et innlegg med en video. Jeg går igjen bort til venstre, trykker på W, trykker på vis innlegg, går ned under nettsteder, trykker på innlegg, går bort til høyre og velger nytt innlegg. Jeg får igjen opp en blank side, og denne gangen så velger jeg å kalle innlegget mitt for å sette inn YouTube-video, og så skriver jeg inn litt tekst. Da har jeg lagt inn en tekst, og så trykker jeg på denne plussen som jeg enten kan trykke på her nede eller opp til venstre for å få fram de forskjellige kategoriene. Og her finnes det mange muligheter for hvordan man kan gjøre dette. Jeg skal vise det på hvordan jeg bruker det i forhold til HTML. Da blar jeg meg nedover til jeg finner valget HTML. Så trykker jeg på tilpass HTML. Og så kan jeg skrive inn HTML-koden her. Og da må jeg ha tak i HTML-koden til en YouTube-video, og den skal jeg vise deg nå hvordan du får tak i. Først går du ut på YouTube, finner den filmen du interessert i å putte inn i blogginnlegget ditt, går ned og trykker på del under videoen. De aller fleste videoer går an å dele. Så går du og velger det valget som heter bygg inn, og så da får du fram en såkalt iframe. Så trykker du her nede på kopier, da kopierer du hele den HTML-taggen, denne iframen. Så går du tilbake til WordPress, og så tar vi Ctrl-V for å lime inn denne kodesnutten. Og så trykker jeg på Enter. Så kan jeg forhåndsvise for å se hvordan dette blir seende ut. Og så kan jeg bygge flere komponenter hvis jeg ønsker det, med å trykke på flere adblock. I mitt tilfelle her nå så skal jeg publisere den her under utenriks, så jeg haker den her på utenriks, og jeg skal ha den under kultur, før jeg velger å trykke oppe til høyre for å publisere innlegget to ganger.